Så det var en av bonus-challengene, og da er det første boss. Første bossen er sånn, det er utrolig morsom egentlig. Det er sånn utrolig morsom setting. Bert the Bashful. Det er hans sitt slott. Eller det er ikke akkurat slott, men det er et fort. Det er liksom, i hver verden da, så er det et fort og et slott. Fortet er midten av banen, og slottet er siste banen, så. Dette er altså fortet. Men her har jeg lurt kanskje å sjekke alle disse her eskene. Nei, det der er tøtt. Hva er det jeg sier for noe? Sjekke de der bettene, for det... Oi! For det kan ofte være secrets inni dem. Og de passer på også de der fallende dørene. Og her har vi Bert. Dette er mini-Bert, da. Dette er som en mini-versjon av bossen. Og de lager stjerner. Hvis du skyter dem med egg, da. Så det er jo greit. Det var en blomst også. Kan også, hvis du ser opp her sånn, kan du også skyte opp her sånn og komme litt videre. Men da skipper du en del ting. Så jeg vil ikke gjort det hvis man skal få 100%. Og her er det enda mer birds. Nå bare skyter de med egget igjen, vet du. Jeg trodde ikke jeg skulle treffe den, men så kom egget tilbake og reflekterte inn i hodet hans. Og dette er også en eggspawner, jeg tror ikke jeg har brukt den enda, men i hvert fall der kan det også få egg. Og her har vi første lava-stagen. Og her har vi en dettende dør igjen. Du kan faktisk svelge de der... De der fiskene som hopper opp av vann der, sånn som jeg nettopp drepte. De kan du svelge og skyte flammer i stedet for egg. Så det er jo lurt å ta med seg hvis man ikke har egg. Der kunne det faktisk vært stjerner. Jeg vet ikke om det var for lurt å skyte ned den med en gang. I hvert fall skyt på den grad der sånn, og så ser du noen små øyer nede der sånn. Som er... hva heter dem igjen? Det er... nei, det er i hvert fall noen slemme greier. Og dette her er ikke så lett. Åh, nei! Ja, heldigvis har jeg ikke kommet så langt inn i banen enda. Men, der ja. Dette er litt vanskelig, for dette er sånn, så er først en blomst oppi her. Men det vanskeligste er vel egentlig den blomsten her sånn. Der ja, uff, jeg måtte konstruere litt der. Men bare pass på for de der jæverne nede der sånn som fucker opp. Der er det nå. Åh, det var litt flaks. Jeg hadde ikke kontroll der. I hvert fall, der må vi inn, men vi har ikke nøkkelen. Så den er bort her, vet du. Der har vi en svær jævel. En stor versjon av de andre. Det går bra. Får vi den nøkkelen, ja. Nøkkelen telles som et egg da, så hvis man har med seg nøkkelen så mister man et eggspot. Åh, kan jeg overleve? Åh, fy f... Ok. Det var veldig clutch. Veldig clutch her sånn. Jeg har også planer om å gjøre flere Super Nintendo-spill kanskje da, altså jeg tenkte å gjøre ett av gangen så klart. Og her har vi faktisk veldig flaks, tror jeg. Ja, vi har veldig flaks at vi hadde så mange stjerner her. Og jeg tror jeg stjerner en grad her også, så jeg bare går videre. På bossen er like rundt dørene, men i hvert fall her så må du bringe deg 4 egg. Skyter du ned alle disse piraya-plantene og sånn, så får du... siste blomsten. Men jo, jeg planer å gjøre flere Super Nintendo-spill og alltid holde en Let's Play gående. Og nå gjør jeg dette her sånn på grunn av at jeg ikke får... får gjort Skyrim akkurat nå, på grunn av harddisken krasja og sånn. Hvordan er det vi gjør det med alt det andre? Ja, vi har alt, ja. Ok, da er det bare å gå inn til bossen, da. Yes, ønsker meg lykke til. Med røde dører, det betyr boss. Og den bossen er sånn utrolig fet, for at det... ja, kan se selv. Det er en sånn mini-bird som kommer. Så kommer Kamek, da. Det er litt rart at han vet jo hvor vi er nå. Hvorfor bare snapper han ikke babyen? Men uansett, da. Han hiver sånn magisk støv som... magisk bare lande på Burton i stedet for meg også. Som du så hørte han landet på meg også, men i hvert fall så blir den Burton svær da. Og han hopper rundt, og da greier jeg å skyte egg på han. Det som er så morsomt med bossen her sånn, er at han mister buksa mer og mer jo mer du skyter på han. Og måten han faktisk dør på, det er helt latterlig. Oi, jeg holdt på å bli treffig. Det som også er en ting da, når du spiller med bosser, det er at du ikke kan bli hittet én gang hvis du skal ha 100%, fordi du kan ikke få tak i stjerner eller andre ting i bossfights. Så bare vær veldig oversiktig når du spiller med bosser. Så jeg har mistet buksa mer og mer da.
Ja, ett skudd til. Nei, der, ja. Så, han blir så flau at han dør. Han blir så flau at han sprenger, liksom. Jeg synes det er utrolig morsomt, da. Peace out! Så Mario har lært seg peace out-tegnet som ettåring. Det har gått bra så langt, da. 100%. Yeah! Da dropper jeg til Lilla Joshi. Åh, den banen her sånn liker jeg ikke. Den kan jeg at jeg mister ett liv, ett eller to liv på. Det er en sånn bane som som scroller automatisk. Hopp, hopp, donut lift. Det er en sånn bane som scroller av seg selv, og det liker jeg ikke. Fordi, ja, det er vanskelig etter tider. Sånn som at her er det noen røde mynter som jeg har fått tak i. Og den blomsten her som jeg har fått tak i. Og det kommer sånne vanskelige ting, altså. Sånn som den nederste mynten er rød, liksom. Og du kan liksom ikke gjøre noe heller, for at hvis du... Du må bare følge på. Ikke gå for fort heller, ikke sant? For ellers så går det for fort foran skjermen, og da kan det at du detter ut. Du må se hvor fin den er og sånt nå. Og der er den røde mynt, da, men den... Oi, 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 jeg glemte den der ene tingen nede der, sånn. Jeg håper jeg kan... Ja. Åh, det var flaks. Ikke fail nå. Åh, jeg failet den ikke. Åh, fy. Nei, jeg blir så nervøs i sånne baner som det er sånn. Det er så sykt. Og de der sånn ser det som Vetos. Jeg sa det også engelske Let's Play, men nå kommer jeg på det. Det er de tingene jeg hopper rundt på nå, som detter ned. Det er Vetos. Åh, da fikk jeg lyst på Vetos. Men la oss komme oss videre. Jeg er så nervøs nå, jeg svetter nesten. Det er konser. Ok, la oss komme oss opp. Nå ser jeg ikke hvor fin den er heller, så det er litt kjipt. Jeg husker ikke om jeg spilte det spillet her sånn i Super Sunday. Kanskje jeg sa en del av de tingene jeg sier nå da, for at jeg... Ja, det er ikke så mye man får sagt når det spillet her sånn. Men uansett da. Der har vi... Jeg tror jeg har fått med oss alt hittil i hvert fall. Hvis det er noe jeg har glemt, så må jeg bare restarte den. Men jeg regner med at dette går bra. Noen stjerner, yes! Nei, datt dem ned! Nei, nei! Ikke fall ut! Ah! Ok. Mario-spill er seriøst clutch. Det er mer clutch enn alle andre spill, altså. Og her har vi full stjerner, yes. Det var bra. Og ja, her kommer de siste myntene. De er litt harde å ta. De siste myntene er sånn. Pass på at du lander på sånn, sånn at du kan dette ned på dem. Det er det som er greia her. Og da har vi alle. Har vi alle tingene? Jep. Jeg er glad nå. Etter et par clutch moments så fikk vi i hvert fall finish av banen. Det er jeg veldig glad for. Og... Nei, ikke noe bonus game. Men jeg mistet i hvert fall ikke noe liv da. Jeg sa at jeg kom til å kanskje miste noe liv, for jeg gjorde det første gang jeg spilte gjennom dette, men nå gjorde jeg ikke det. Der har vi alt. Jeg har også vært i Egil da, som jeg nettopp har kommet hjem, for jeg kom hjem i går. Og nå skal vi spille mot stiltefolk. Shy guys på stilter. Men jo, jeg kom fra Egil, og det kommer en video opp fra Egil. Med litt commentary og litt sånn, så jeg håper dere ser frem til den. Det kommer ikke til å si hva som skjedde der sånn, for det kommer jeg til å vente til jeg legger ut videoen. Og det kommer antageligvis til å være på engelsk, for at jeg... Oi. Fordi at jeg skal legge den ut på Halo Reach, eller Halo Forum da, for hele communityen. Så... Det kommer antageligvis til å være engelsk, men jeg håper dere ligger den for det. Og la oss gå inn her. Nå får man vite om de forskjellige eggtypene, for det er forskjellige eggtyper, sånn som så her. Gule, og blinkende, og røde. Og da er det bare å skyte ut de vanlige eggene sine. Ikke bruk dem opp på de der Shy Guys'a, for ellers så finner du ikke ut hvordan de virker. I hvert fall gult egg, skal vi se. Gult egg, da får du mynt, vanlig mynt. Blinkende egg, da får du rød mynt. Og rødt egg, da får du stjerner. Så det er ganske greit å ta med seg da, for hvis du bouncer egga i vegger og sånt nå, så blir de litt andre farger og sånt, så går han kanskje hvis du mangler for eksempel stjerner da, så går han liksom bansen i veggen så at de blir røde og sånt, så det er greit å ta med seg. Ups, og her har vi hula igjen, faen jeg hater huler altså.
Akkurat som om Minecraft, da. Jeg hater huler. Jeg har choice om Rotto begynner å spille litt Minecraft igjen, for vi har jo... Han var på laget mitt på Egil og spilte Halo, så vi måtte øve oss til det. Og pass på her, se, her ser du noen mynter så vidt der. Pass på at den der lander rett under, sånn at du kan få med deg mest mulig mynter. Men det er så klart bare å hoppe ned igjen, da. Så. Så er det en blomst her også. Den får vi ta med oss. Men det som er, det er en av de tingene jeg har hatt med hulelevelet mest, det er at det er vanskelig å finne alle tingene for meg. Men jeg håper jeg klarer det. Det blir bare verre og verre hulelevler også, så... Man må bare gjennom det, rett og slett, hvis man skal runde det 100%. Åh, nå er vi oppe igjen! Åh! Glad for at Joshua kan flyte i lufta. Få med oss alle disse stjerne. Ja, det gjorde vi. Middle ring, da. Åh, ja, den her sånn, den... Måten å gjøre dette lett på, det er at du kan ta, du tar en sånn Shy Guy i munnen din. Og så kan du bare liksom lempe den oppi. det er en veldig bra måte å gjøre ting på. Veldig lett og greit. Pass på den Shy Guy'en her. Oi. Må stå i veien, ikke sant? Tror de der Shy Guys har komplekse for noe, for de går rundt på stilter. De er ikke akkurat de høyeste... Enemien du finner. Åh, skjøt deg ned. Jo, før jeg tar den der kladen oppå der sånn, den skyen, så tar jeg den blomsten. Fordi den her er sånn, det er en switch. Ja, det er det. For den der i der. Den går ned i hulet. Og her nede så er det viktig... Åh, fader, det er viktig å ha egg. Fordi... noen av de myntene her sånn er rød, og du trenger dem. Veldig, det er veldig viktig å få alle. Tror ikke den her er så ille å få deg alle på. Men hvordan er dette? Hvor er dem? Der var det en, ok. Ja, men uansett så har jeg egg da. Og da klarer jeg å få deg alle uansett. Men, eller jeg tenker egentlig ikke... Jo. Hva gjorde jeg nå? Jeg håper det er nok, eller så må jeg restarte. Håper jeg fikk alle myntene. Men det finner vi fort ut, da bare går videre. Men uansett da, ellers så er den siste mynten hele der sånn, så jeg kommer til å klippe ut mest og bare få tak i mynten, og så finner jeg banen. Hvis det er det som er greia. Og her er det veldig irriterende fiender, kanskje mest irriterende fiender på hele spillet, det er de flaggemusene. Det... Oi, den gikk fort. Sånn, ja. Skytt inn i veggen der, sånn. Men jo, de er veldig irriterende. De flyr rundt i veien for deg, og de er, ja. Veldig irriterende. Det er ikke noe mer å si, egentlig. Enda en solsikke som vokser oppå en sopp. Det var morsomt. Jeg bare tenker på den røde mynten, jeg håper vi... Nei, jeg fikk alle, yes! Åh, jeg var glad nå, ass. Han er veldig flaks. Men da... Jeg tar det, ja, altså. Har vi alt? Ja, det har vi. Damn. Hva var det som lå der? Kanskje jeg burde tatt den? Ja, samme. Bonus game, da får jeg noe liv. Kanskje. Hvis vi har flaks. Se her da. Yay. I starten så ser det som at det er Yoshi mot Mario. Men det er jo egentlig ikke det. Og det er samme typen spill som forrige gang. Nei. Feilet meg en gang. Åh, jeg har flere forsøk. Det får i hvert fall ett liv. Ett liv. Ja. Da har vi 20 i hvert fall rundt tall, da. Greit det. Han blir så glad for å feile. Eller, feile og feile, men... Åh, det her, min favorittbane på hele det spillet er sånn. Det vet dere jo, fordi jeg hadde den på Supersøndag, det er sant det. Jeg hadde den på Supersøndag, det var det jeg hadde, jeg visste jeg hadde Yoshi's Island på en eller annen Supersøndag-episode. Men jo, den banen er sånn, der har vi grunn til at det er favorittbanen min, det ser dere senere for dere som ikke har sett på Supersøndagen min.
Og la oss lempe han her ned her. Det går ikke den her. La oss skyte den da. Går det? Sånn man gjør dette. Det gikk det. Og det er en sånn secret inne her sånn, så... Greit å skyte en piraya-planta, så får du noen ekstra stjerner. Altid greit å ha stjerner. Ruller vi han her ned på de der edderkoppene, de der greiene der. Robotene, de kan ikke dø av å bli, de kan jo ikke svelge. Fordi de er av metall. Så. Og her har vi noen sånne, er det rød? Jeg husker ikke hva som var, jeg. Husker ikke hvordan egg dette her var. Men hvor var den nøkkelen igjen? Var det nøkkelen inni her? Ok. Skyt på robotene med disse her da. Ah, det er for rød mynt da. Så bra. Oh, ja, det er det. Du må bruke de der da, egga for å få myntene. Fader, det... Forskjellige farger betyr forskjellige ting. Den ene går frem, rett frem, og den andre går ikke rett frem. Men da fikk jeg i hvert fall aldri rød myntene, og den nøkkelen her sånn, den er ikke noe viktig å få tak i. Men, la oss spise litt vannmelon. Så kan du skyte. Oi. Det var en rød mynt inn der, ja. Og så er den inne her. Sånn, ja. Men jeg trenger egg, jeg orker ikke å bruke den der nå. La oss få tak i disse egga. Åh. De er så close, jeg må hoppe ut dem. Sånn, er det noe inne her da? Nei, det var det ikke. Da går vi videre, og nå kommer den favorittdelen min, for dere som ikke har sett Supershine da. Så er dette veldig kult, ikke sant? Fordi de her, fødselsa her, det er skikkelig gode saker, ikke sant? Å fy faen. Det er morsomt. Dette er et barnevennlig spill, folkens. Og jeg skjønte ikke at dette her var dop når jeg var unge, så det funket. Dette var bare morsomt. Bare morsomt. Til og med soundtracken blir helt borte, liksom. Sånn, da fikk vi alle blomstene, i hvert fall. Hva mangler vi? Vi har ikke mange coins. Å, de der er også kule. Se nå. Hopper på huden, så smeller de. Men vi har bare ni coins nå. Der var det en. Håper jeg det ikke har gått for vi mange, altså. Altså. Det har vi. Gått for vi fire mynter. Ok, det liker jeg ikke. Da er det bare å gå tilbake igjen. Men det går ikke det. Så da må jeg spille en banner igjen og få tak i de myntene. Fader ulan. Det var kjipt. Men sånn er det når man er dopa, man glemmer ting. Sånn er det. Det var litt kjipt. Vet ikke om jeg gidder å kutte nå. Vi får se. Jeg skal i hvert fall spille den banen igjen. Må se hvor mye jeg kutter. For det er litt kjipt å kutte også. Touch fuzzy, get dizzy. Ok. Hvor glemte jeg de myntene igjen? You are cheap! Det som er greia er at jeg må få tak i alt det andre også, for å få 100%. Jeg har liksom ikke lagret noe at jeg har fått tak i det og det. Åh. Tror jeg glemte dem oppi her, altså. Og så må jeg komme opp dit igjen. Bare sånn. Det var nøkkelen! Det er jo greit å vite.
Men uansett. Se om det er noen her. Ikke. Brukte jeg nettopp det egget der nå? Jeg kutter tilbake hit, jeg.